Kjell Rune Pettersson, lidenskapelig opptatt av modul. Tenkte jeg skulle ta dere med på reisa på hvordan vi gjør det fra bestilling til levering. Vi lager kanskje en tegning på en modulrigg på, si 10 moduler da. Så finner vi ut av sammen med kunden hva er det som skal inn i der. Så plukker vi de forskjellige klossene fra lagret vårt her. Løfter det med tårnkranen bort på plassen. Så innreder vi alt der. Da er det riktig om det er nummeret korktavle, det skal være magnettavle, vi vil ha pulten den veien, skal stolen sånn, gjør vi alt ferdig. Så tar vi 85 tons kranbilen vår, kjører bort dit. Så bruker vi tårnkranen og laster opp den, han reiser ut. Da er han først på plassen. Så fyller vi på med vanlig lastebil med henger, uten kran. For da løfter vi på med vår egen her, kjører dem ut. Da får vi montert dette veldig mye raskere ute på plassen. Sånn at vi trenger egentlig bare én kranbil, én ende. Så ordner vi resten herifra. Da går det fortere for kunden. Det blir mer riktig i og med at vi får innredet dem helt 100% her. Og det samme når vi skal plukke nedatt. Det kommer én kranbil ute. Bruker vanlige biler, tårnkran og løfta. Og det er jo sånn som vi vil jobbe effektivt sammen med kunden. Da får vi satt det raskt opp, og vi plukker det raskt nedatt. Hvor du bor spiller egentlig ingen rolle. Du finner oss her. MyLift leverer. Du trenger bare å slå på tråden. Eller du kan ta det via mylift.no.